Kan du svare meg på ett enkelt spørsmål? Har du X-faktoren? Ja! Hei. Takk. Ja, jeg heter Tangfei. Si det en gang til. Tangfei. Velkommen hit. Takk. Jeg elsker å synge, og jeg tror dette er veldig stor sjanse for meg. Og som jeg ikke kan miste. If I were a boy. Vær så god og lykke til. If I were a boy, if I could understand how it felt to love a girl, I swear I'll be a better man. I'll listen to. Ja, det blir vel at meg da. Du begynte å fly først. Var det liksom at du ønsket å fly inn i If I were a boy, liksom? Nei, jeg falla ned på bakken. Sånn, if I were a boy. Jeg sier nei. Jeg må også si nei. Jeg må også si nei. Dessverre, du er ikke videre i X.